Oi! Og kakao. Hva var det? Ja. Her stemmen går. Hva er det? Pappa. Er det noe? Hipp hurra, skriver han. Jeg fikk fast 100% stilling. Ja, han har fått det nå. Hvor mange? 4 or 5. Wow, it's so easy. Yeah, it's possible when we get back. Men jeg føler meg som deg på slutten. Ini aku mau contohin kalau misalnya kita di cabin, mandinya tuh gimana. Jadi pertama, ambil selang ini dulu. Terus, kita colok di sini, di sumber airnya. Bikin pipanya, selangnya ke pipa. Oke, okay. I think it's fun. And then, ini pipa yang selangnya aku kasih ke suamiku. Nah, itu dia ada kayak tabung buat mandi. Terus aku harus ke sini. Nah, ini tuh buat nyalain airnya.
ya, kita tunggu. Nanti airnya masuk ke dalam bucket tadi, apa sih namanya, tempat buat mandi itulah gitu. Jadi dari situ asal airnya. Nah tadi itu ngisi basket ini, ngisi apa sih namanya nih, baskom ya, ngisi baskom ini menghubungi ke situ. Jadi nanti tinggal shower kayak biasa, cuman sekarang aku akan mandi. They are for bouncy texture. Uh-huh. Okay. Sticky. Like that? For more ball. Yeah. I like to be perfect. Spännande. Is too big. I think yours is perfect. Maybe this is there, perfect. Huh? Yeah, like smaller. Oh, shit. Way sweet potato is for atamida dinner usually. Yeah, not dessert. We have, it's pretty new to use sweet potato. Oh, in Norway. To everything. Yeah. Oh. But we often use it like mashed potatoes, mashed sweet potato. For pinchot. Yeah. For duck. Ah. And for, oh, not pinchot, but and someone make sweet potato soup. Oh. So, that's new. Spennende. Har du smakt det her før, eller? Nei. Fingrene først. Ah, ja. Nå skal jeg ta bildet. Så det ikke stikker. Da går jeg og vasker fingrene, så skal jeg ta bildet. Hendene var ikke fra rumpa. Kjæs. Ops. Tusen. En time, en tid. Se på dem. Oh! Fy faen, noe bra. Nå går man alt på meg nå. Shit. Vi har samme varge. Alle? Ja. That's the uniform. Og meg kommer til å se her. Det er competition. Nei. Den. Hvor? Den. Nei, den ser jeg. Venin! Det er jo stygg.
that melted brown sugar? Yeah. Aha. With water. And yeah. I put a little bit salt. Okay. So it's not only sweet. Yeah. But how do you know how much sugar? Recipe? Yeah. Maizena. So it's the soup, it gets thickened. Mm-hmm. Kommer dette til å bli... Å, det lukter, det lukter... Det lukter noe kjent. Jeg sitter bare og sitter og lukter. Det lukter asiatisk. Nei, jeg trenger ikke å være med her, Tom. Jeg vet det. Ja, dessverre snøplank. Nå skal vi prøve. Å, ja. En, to... Hva er konsistensi? Det er kanskje mochi, samme med mochi. Mochi? På norsk. Ja, mochi. Jeg liker det fordi det er favoriten min. Men det andre smaker litt sånn. Det likte ikke. Det likte ikke. Det går bra, men det var bare konsistensen som var litt sånn rart. Jeg synes konsistensen var deilig, ja. Men det var godt. Det var... Det minner meg ikke om søtepotet. Nei. For, så det, nei, det var veldig godt. Men det andre søte her, det minner meg om noe. Jeg tror det er sukkerspinn, ja. Det er veldig søtt. Det er godt. Ja. Jeg må ta bilde. Maybe like when you eat seafood. Mmm. Det er så like smooth running across my tongue. Mmm. Det var så bløtt og deilig. Mmm. Jeg vet ikke, så skulle det se hele veien. Mmm. Savnet den bizarre. Ja. Fordi savnet den bizarre. Så jeg tenker kanskje jeg kan lage denne. Du er veldig flink. Som ikke har laget mat før. Ja. Du? Kan jeg ta en til? Ja. Du kan ta mine da. Hvis jeg måtte. Det er bare... Her. Men her vi bare har brunt sukker, så... Men man kan... Ja, er ikke det brunt sukker? Jeg vet ikke. Palm sugar. Å, det er palmesukker. Saljunya nggak berhenti, jadi ini benar-benar banget kalau mau dibikin bola salju, gampang dibuletinnya tuh. Terus kalau misalnya mau nulis